jeg heter Tom, og jeg har verdensrekord i å styrte melk. Jeg er en kunstner. Det er kunst, ja. Du får støtte fra staten. Dere bør ha meg med, fordi jeg vet hvordan regner volum. Du trenger litermål. 3 ganger 2 ganger 2 liter. 12 liter. Fordi jeg kan spy på kommando. Og noen ganger bruker jeg det som virkemiddel for å vise hvor sinnssykt begge folk er. What's going on? Ass? You wanna see a piece of this ass? You wanna eat my ass tonight? You like this ass? So yeah, my ass. Wanna see this ass? Want a piece of my ass? Wanna eat my ass? Wanna taste my ass? Wanna lick my ass? Wanna see my ass? Wanna eat my ass? Wanna lick my ass and my ass and my ass? Da har kosten til kompisen min, så sier jeg, tis meg litt i hoppene. Nei, ser han ned på det kosteskøftet, så ser han på rumpene mitt. Så tenker han, denne muligheten får jeg aldri.